5. mars, hva skjer da? Da kjører vi på med en ny sesong av Filmsjekkene, sesong 2. Riktig. Og da skal vi ta for oss 4 ulike temaer, en hver uke. Yes, da altså Grindhouse, Eurocrime, FMV Videogames og Odorama. Yes, så da blir det masse spennende filmer vi skal ta for oss. Yes, det blir det. Vi sier ikke hvilke vi skal ta for oss enda. Men, nei, ja. Så dere får glede dere. Det får dere. Vi minner også om at vi har en webside. Yep. Vi har kanskje vært litt dårlige med å promotere den, men vi har vel hatt den siden i høst eller noe. Ja, og nettadressa er filmjunkene.net da. Enkelt og greit. Ja. Vi har også et forum på den siden her. Meld dere inn, og diskuter, gi oss ris og ros, åpen for alt. Yes. Så kom til filmjunkene.net, gå inn på forumet, meld dere inn, og følg med 5. mars. Join us! Join us! For da kommer vi med en ny episode. Yes. Ny sesong!